Hvor pent du spiller. Syns du det? Ja, veldig pent. Du er snill, du som sier det. Jeg sier det bare fordi jeg mener det. Men hva er det? Det er et stykke skrevet av Torbjørn Egner, som heter Hør hvor fint jeg spiller. Torbjørn Egner, ja. Liker du han, eller? Å, ja. Han er helt fantastisk. Jeg vet ikke hvem jeg hadde vært, hvis ikke det hadde vært for han. Torbjørn Egner er en kunstner som opprinnelig jo var billedkunstner, og som spilte litt gitar og sang og tralt litt, formodentlig for sine egne barn til å begynne med. Skrev barnebøker, og så kom han i radioen. Var han den første som skapte et helt hørespill for helt små barn, nemlig det om Karius og Baktus. Det gjør så vondt i tennene mine! Jeg synes han er en skrikerunge! Et drama, et teaterstykke for barn med fiksjonsskikkelser, til dels fantasiskikkelser, en underlig verden inni tannhulen. Nå løper jeg bort av vinteren! Stopp, stopp, Baktus! Han bare spiller ut! Det var en virkelig fornyelse, og alle som arbeidet i NRK, fra riksprogramsjefen og nedover, var fra seg av henrykkelse over at denne form nå var funnet opp, fantasispill for barn.